Hei sann, i dag tenkte jeg at jeg skulle snakke litt om Minkota sin nye elmotorserie Quest, spesifikt Minkota Riptide Instinct Quest, som jeg har foran i baugen i båten min her. Dette er saltvannsversjonen med automatisk hev- og senk-funksjon, altså toppmodellen i Quest-serien, i hvert fall hvis du er saltvannsfisker. Automatisk hev og senk, det er jo for så vidt ikke noe nytt, men på Instinct Quest så er hele motorhuset bygd fra båndene, mye mer solid. Det er en stor og tung motor som har et stort fotavtrykk i baugen din. Det betyr at den er laget for å kunne brukes med store båter i røff sjø ute til havs. Når det gjelder batteripakke, så kan du velge mellom 24 volts batteripakke eller 36 volts batteripakke. Kjører du 24 volt, så har du 105 punds skyvekraft. Kjører du 36 volt, så har du hele 115 punds skyvekraft, noe som gjør Instinct Quest til den kraftigste motoren på markedet i dag. Stammelengde, der får du en rekke ulike stammelengder. Jeg har valgt 87 tommer på min motor, men du får den helt opp i 100 tommer, hvilket betyr at Instinct Quest er den motoren på markedet med den lengste stammelengda. Det var litt generelt om motoren. Nå tar vi en nærmere kikk på fjernkontrollen. Dette er den nye fjernkontrollen som kommer med Quest-serien. Quest-serien kommer jo også med det nye GPS-systemet som de har kalt Advanced GPS. Det betyr at både GPS og heading-sensor er nå innebygd i motoren, så du trenger ikke noe ekstra puck. Og det nye systemet tilbyr jo en del nye funksjoner som vi skal komme tilbake til litt etter hvert. Hvis vi ser på selve fjernkontrollen, så har den en del informasjon i displayet her. Vi får opp dybda, og vi får opp propellhastighet, vi får opp temperatur og vi får opp farta. I tillegg så kan vi se et driftsymbol her, om propellen er i drift eller ikke. Ellers på fjernkontrollen så ser vi at vi har en del knapper. Det er en knapp for ankring, og så er det en knapp for meny og returfunksjoner. Så har vi selve driftsknappen til propellen her i midten, og så har vi pluss og minus for hastighet på propellen, og knapper til hver side for å styre retning på selve motoren når du kjører manuelt. Her nede har vi knappen for autopilotfunksjon og cruise-kontrollfunksjon, og nederst så har vi 3 stykk One Boat Network-knapper, som du kan programmere som du vil selv. Så nå går vi over i Deploy-menyen her, som du aktiverer ved å trykke inn knappen på siden. Da kommer det opp en skjerm som viser motoren og i hvilken status den har. Og her står det Deploy, og hvis vi da trykker på knappen til høyre, så aktiviserer vi da Deploy-funksjonen, altså den automatiske senkefunksjonen til motoren. Så prøver vi det. Vi ser da at motoren hever seg automatisk, og går opp i driftsposisjon og senker seg ned til den høyden som jeg har bestemt på forhånd. Hvis jeg går inn i driftsmenyen til motoren igjen, så ser vi nå at det har kommet opp 2 nye valg her, og det er Trim Up og Trim Down. Med de knappene så kan jeg manuelt kjøre motoren opp eller ned, så hvis jeg velger Trim Up her og tar pil høyre, så vil jeg heve motoren så høyt jeg vil. På samme måte så kan jeg gå ned til Trim Down, og så kan jeg senke motoren så dypt jeg vil i vannet. Hvis jeg vil ankre, så er det så enkelt som å trykke på ankringsknappen, og Quest vil da aktivere Spotlock, som holder motoren på samme punkt, uansett nesten strøm eller vind. Hvis vi aktiverer propellen, så trykker vi bare på propellsymbolet, og vi ser nå at symbolet på skjermen her har begynt å bevege seg. Vi ser at propellhastigheten er satt til 2,5 i trinn, og disse trinnene går opp til 10. Nå kjører jeg motoren manuelt, men hvis vi vil, så kan vi aktivere det som er autopilot ved å trykke inn autopilotknappen her nede. Da vil Instinct Quest
holde den retningen som båten nå ligger i, og kjøre i en rett linje i autopilotmodus. Hastigheten den kan vi øke ved å enkelt trykke på plussknappen her. Nå ser vi at vi har tatt den opp i trinn 6, og jeg har testet båten, og vi når nesten 3,5 knop på trinn 10 med denne motoren på min båt som veier en 1700-1800 kilo, så det er kjempebra. Hvis vi tar en titt på skjermen her, dette er en Humminbird Apex, toppmodellen til Humminbird, som er utviklet nettopp for å utfordre konkurrentene også i saltvann. På siden her så har vi en del paneler som man kan aktivere, og aktiverer jeg paneler for Quest, så får jeg opp mye av samme menyen som vi har på fjernkontrollen, pluss litt flere menyer her nede for diverse funksjoner knyttet til Advanced GPS-systemet. Jeg kan komme tilbake til det litt senere. Det vi kan legge merke til her nå, det er at spotlock-knappen den er gul, det betyr at den er aktiv. Samtidig så ser vi at propellknappen den er også gul, som betyr at den propellen også er aktiv, naturlig nok siden vi ligger på spotlock. Hvis vi klikker oss videre her, så kommer vi inn i selve driftsmenyen til Instinct Quest. Og her har vi også de samme funksjonene som på fjernkontrollen. Og vi har også et statussymbol her, som viser hvor langt ned i vannet, eller hvor høyt opp selve propellen på motoren står. Så hvis vi trykker på Trim Up her, så vil motoren flytte seg opp. På samme måte så kan vi trykke på Trim ned, så vil propellen flytte seg ned. Og det betyr at selv om du av en eller annen grunn ikke har sikt til selve Instinct Quest, så vil du kunne se fra skjermen i cockpit hvor dypt motoren er senket ned i sjøen. Så med denne integrasjonen så får du plutselig en helt ny dimensjon til Instinct Quest. Du får tilgang til å utføre en del av Advanced GPS-funksjonene via kartplotteren, noe som i hvert fall jeg synes er veldig kjekt. En annen ting som jeg har lyst til å vise, det er selve strømmonitoreringen som kommer med integrasjon med Humminbird. Da går vi ut av hovedmenyen, og så aktiverer jeg Battery Monitoring, og da får vi opp en meny som viser alle data du trenger. Her har vi også nederst propellhastighet, så har vi gjenstående batteriprosent pluss spenning, og vi får også beregnet cirka gjenstående driftstid basert på strømtrekket til enhver tid. Jeg tenkte også jeg ville vise raskt hvordan du bruker drift mode sammen med integrasjonen med Humminbird. Du kan jo selvfølgelig aktivere drift mode også via fjernkontrollen. Det du gjør da er at motoren må peke i retning av der du skal drifte til, og så aktiverer du drift mode på fjernkontrollen. Men har du integrasjonen med Humminbird, så kan du også velge et punkt i kartet, og så velge å aktivere drift mode dit. Så det jeg gjør nå, er at jeg går inn på kartplotteren, og så markerer jeg et punkt i kartet her. Da får jeg opp denne menyen her, og så velger jeg Go To, og så får jeg opp en rekke av funksjonene til Instinct Quest, og så velger jeg Drift. Og det som skjer da, det er at statusmenyen til venstre her, den endrer seg fra å ha spotlock aktivert til å ha drift aktivert. Og vi får opp nå på skjermen en magenta stiplet linje som da viser retningen som drift mode nå er aktivert i. Og så ser vi også i statusmenyen her at vi har mulighet til å velge hvilken hastighet vi vil drifte i. Nå ser vi at det står target 0,2 knop. Det betyr at da vi drifter gå i 0,2 knop, og Instinct Quest vi holder båten i 0,2 knop uansett om du har medvind og kjører medstrøms.
Det som skjer da, det at Instinct Quest faktisk vil bremse båten, så du vil I så måte drifte baklengs med strømmen, med baugen opp mot strømmen I 0,2 knop. Men vi kan også velge å enkelt oppjustere her. Vi kan bruke menyen her og trykke oss opp til for eksempel 0,4 knop. Dette styrer du helt selv ettersom hvilken hastighet du ønsker å drifte I. I tillegg så kan du også justere retningen på driftet. Her kan du velge at du vil for eksempel offsette driftet. Da velger vi jogg 2 meter, og det som skjer da, det at den stiplede linja, den vil parallellforskyve seg 2 meter til venstre I dette tilfellet, og så vil driftet fortsette der. I tillegg så kan du også justere vinkelen på driftet. For eksempel nå så trykte jeg mot styrbord 5 grader, da vil driftet justere seg mot styrbord 5 grader. En annen ting som verdt å merke seg, det at du når som helst kan reversere driftet og kjøre samme driftet tilbake andre veien. Og det I det hele tatt veldig enkelt å gjøre det. Du trykker bare på den knappen som heter Reverse, og så endres kursen automatisk til å nærmest kjøre tilbake langs samme linja som du allerede har driftet. Og sånn kan du holde på att og fram foran et sted hvis du har noen spesielle spots som du gjerne vil få fisket grundig av. Selvfølgelig så kan vi også stå ved førerposisjonen og ta opp Instinct Quest I transportposisjon igjen. Og det gjør vi ved å gå inn I driftsmenyen, og så velger vi ganske enkelt det som heter Stow her. Og det som skjer da, det at Instinct Quest automatisk hever seg opp og vil vippe seg ned I driftsposisjon. Ja, det var en veldig kjapp gjennomgang av de funksjonene som jeg bruker mest I båten min. Det selvfølgelig veldig mye mer å grave seg ned I, og jeg tenker at jeg utover I sesongen skal lage litt mer stoff som går mer spesifikt på fjernkontrollen, oppsett av fjernkontroll, integrasjon med Hummingbird, og generelt bruk av alle funksjonene knyttet til Instinct Quest, for her det virkelig mye å ta tak I. Så, håper at du synes dette var nyttig. Vi ses!